Ja, da vi klare for en tur, vi. Ja. Det er lenge siden. Ja. Vi har ikke vært på tur siden... Jo da, vi har vært på masse turer, vi bare tuller, vi. Ja. Vi har vært på masse turer, men dette her, det er lenge siden vi har laget film. Ja. Ja. Men nå skal vi en sånn liten dagstur inn på Blefjell. Ja. Mm-mm. Det blir koselig. Ja. Her har du aldri vært før, du. Ja. Det er første gangen du er her. Ja. Ja. Skal vi gå et stykke innover, ja. Så har vi med oss litt mat, ja. Og så ser vi hvor langt vi kommer. Ja, mange snøterter da. Det var kjempestor snøterter som jeg så. Det er masse snø i fjellet. Ja. Kanskje vi kan gå på litt snø i dag også? Ja. Ja. Vi får bare vente og se. Ja. Tralalala, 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 palla. Nå er det fint. Er det bra så langt? Ja. Ja. Er det fint rundt på her, synes du? Ja. Ja, det synes jeg jo. Hæ? God utsikt. Ja. Ja, da er vi på vei innover da. Deilig å gå i dag. Ja. Ja. Altså, var det ikke så veldig vått i stien som vi hadde kanskje trodd det skulle være? Mhm. Ja. Det er veldig fint egentlig. Ja, også er det. Masse søle, treprover og en foss, og så... Men det er ikke så veldig sølet, da. Nei. Synes du det? Synes det går veldig bra, ja? Synes jeg også. Ja. Skal vi gå videre, da? Ja. Ja. Det var snø, jo! Hæ? Det var snø! Det skulle ikke gå langt vi før vi så tråkket på snø. Nei. Jeg hadde ikke trodd det skulle ligge her, altså. Jeg trodde det skulle ligge lenger opp her. Ja. Yes. Da går vi videre, da. Var det is også? Ja. Oi. Kult. Det er 21. mai i dag, og så er du på snø. Det brenner brekk her oppe, pappa. Jeg gjør det. Å, du kan fylle vann. Var det bra, eller? Ja. Det var fint, dette. Ja. Oi. Pappa, jeg trodde du kunne... Jeg på Blefjell, hurra, hurra, hurra. Jeg på Blefjell, hurra, hurra, hurra. Nå har vi litt sånn tidlig lunsj, eller? Ja. Var det godt? Kjempegodt. Koser du deg? Hva er det du har for noe oppi der, da? Jeg synes havregryn på sorter. Er det også melkepulver? Ja. Også vann. Også vann. Og så har vi det grønn. Ja. Da får vi litt energi, da. Ja. Det er godt. Så la prøve å klatre etterpå. Ja, nå begynner det å gå ordentlig oppover her. Ja. Ja.
Det er spennende å se hvor langt vi orker å gå, da. Men neste gang jeg har blitt flere år, pappa, da kan vi klatre opp der. Da klatrer vi alle veier. Ja. Ja. Rett opp og greier. Ja. Men nå kan vi ikke det. Nei. Da tar det litt forsiktig, da. Vi skal gå helt tilbake nå, vet du, i dag. Ja. Ja, skal vi passe på ikke gå... Så vi blir så veldig slitne, vi skal helt tilbake igjen. Men det går bra, vet du. Ja. Ja. Vi tar jo noen pause da også. Ja. For, i hvert fall to. Ja. Er det bratt, eller? Ja. Hæ? Ja. Men det er bratt etter klytta, og det er rett opp. Ja, men det var litt bratt her. Ganske bratt. Ja, men vi klarer dette, vi. Ja. Hæ? Ja. Ja. Kan bare ta det litt rolig. Ja. Ja. Hvis hva da? Hvis vi klarer å komme opp der! Ja, uflate, det hadde vært kult! Ja. Hæ? Hva er det du går i nå? Vann. Hæ? Vann. Er det bekk i stien, eller? Det renner bort vann. Var det tøft, eller? Ja. Det er det bare opp her. Nei, se her da. Ja, se fossen, ja. Nei, det var den fossen, da. Det var kul. Ja. Står du... Renner det skikkelig vann i bekken? Ja. Det står midt ute i vannet, du. Det er tøft. Oi. Tar du det? Yeah! Nei. Det er kult, da. Ja. Hæ? Nå er vi langt oppe. Nå er vi langt oppe, altså. Blefjell. Nå har vi klatret skikkelig. Jeg synes du er flink, altså. Vi har slitet. Jeg synes du er imponert over deg. Hvor flink du er. Vi har slitet med dette stykket. Litt av en fjellgeit, du. Hæ? Kanskje vi ser fjellgeit. Geit der oppe. Tror du det er geiter der? Kanskje vi ser fjellgeiter der? Hvis noen har slitt, kanskje vi ser det. Det er bra utsikt. Utover så er jeg bortover, så var den ikke sant. Hytta eller parkeringen? Ja. Jeg klarer å bære den på en hånd. Se. Nå ser du det ligger snø i fjellheimen. Ja. Skal jeg prøve å treffe? Her er det fint. Ja. Se den utsikten, da. Hæ? Ja. Og så koker vi oss litt, eller pappa skal koke seg litt kaffe. Så vi har... har den stående der, håper du ser den. Koke litt vann. Og så lager vi litt kaffe. Og hva skal vi ha ved siden av kaffe igjen? Sjokolade. Det blir godt. Ja. Ja. Vi flater en fin tur, og vi er heldige med vær i dag også. Det er mye regnet meg senere i dag. Og her er det så fint. Åh, hva er det for noe? Yeah. Bare å få den ordentlig opp, da. Dra den helt ned. Den. Sånn ja, så drar du den helt ned på bakseren. Oi. Oi. Knekka der, ta tak der og dra hele midten her da. Ja. Hold. Ja. Nå er pappa den. Er de like store, André? Ja. Åh, skal vi kose oss nå, eller? Jeg bare legger den der, så tar vi den. Den må vi ta med oss, André. Den er god, du. Ja. Den er god. Kaffe. Nå koser meg, kom. Ja. Hæ? Ja. Snakk om guttetur, da. Fy flate, altså. Dette er den beste gutteturen i hele verden. Ja. Vi skal ha mange sånne kule gutteturer, vet du. Hva
kanskje kulere. Jeg har mer enn deg igjen. Jeg tar sånne småbiter, pappa. Ja, det koser du. Jeg gjør det også. Det må bare være så veldig godt. Opp igjen! Det var ikke gøy. Nei, men det var litt moro å se på da. Ja. Det gikk bra. Filmer du det? Ja. Ja, skal vi gå videre? Ja. Hæ? Her kom ikke Ako. Du får si og slave om og poppa. Da var det pause igjen da. Ja. Nå har vi gått så langt som vi orker. Da er vi høyt oppe altså. Hva er det vi skal lage for noe nå, tror du? Pappa. Yeah! Jeg har ikke noe skinke i kaffen. Nei. Kaffen, nei, vi kan ha noe skinke i kaffen i dag. Det er ikke noe godt med skinke i kaffen, vet du. Nei, jeg vil ikke ha skinke i kaffen. Ja. Det er begynt å blåse så fort, da, gutt. Yeah. Er du sulten, eller? Ja, så sulten. Så sulten? Så. Ja, da skal det bli litt pizza her. Ja. Hva smakte det da? Oi, det er tatt pizzaen til pappa. Er det godt, eller? Ja. Jeg spiser pizza med litt sånn grønt krydder. Æsj! Det var jo helt ypperlig. Det begynte å bare pizza. Nå koser vi oss. Fy flate, det var godt. Den synker pizza. Åh. Håper jeg ikke mister den. Koser du deg? Mm. Smakte det like bra som hjemme, eller bedre? Bedre. Mmm. Nydelig. Det var dobbelt så godt som den andre pizzaen vi spiste, pluss den vi spiste i dag, pluss den vi spiste på tur sist gang. Ja, ja. Så god var den. Da er den god, da. Gå forsiktig. Kan jeg gå først? Jeg går først akkurat nå, ja. Forsiktig, da. Gå over der, du. Jeg går over der. Yeah. Ja, da er vi på vei hjem. Da har vi kommet ned igjen fra fjellet. Ja. Da måtte vi ha oss en liten pause nå da. Ja. Det var greit her da, fant vi en sånn der, det var ikke så veldig fint her da, men det var i hvert fall en bålplass. Det er greit å sitte her og så slappe av litt. Ja. Er det ikke da? Ja, det går forsiktig. Yeah!
Ja. Da er vi ferdige med turen, vi. Ja. Da er vi straks nede ved bilveien igjen. Ja. Så det har jo vært en kjempetur. Ja. Flate, du har jo vært så flink. Mm. Har ikke klaget en eneste gang, du. Jeg har vært skikkelig stolt, altså. Så flink. Du er skikkelig turkamerat, altså. Ja. Ja. Det var første skikkelig lange turen i år, det. Ja. Jeg vet ikke hvor lenge vi har gått, men jeg har i hvert fall vært på tur ja, fem og en halv time. Så det har vært kjempedeilig. Og takk for turen, kamerat. Og takk for turen. Klem. Mm, kjempetur. Kjempetur. Tommel opp. 30. 30 tommeler opp. 200.